Da skal vi gå gjennom eksamen høst 2013, oppgave 2. Vi skal utvide det klassiske transportproblemet med å inkludere setup-kostnader ved transport, det vil si en konstant kostnad som påløper hvis man bestemmer seg for å kjøre en transport. I tillegg så skal vi ha minimumskvanta ved transporten. Det vil si at hvis vi først gjør en bestilling, så må bestillingen være større enn det som er minimum lovlig. Når vi har en sånn utvidelse, så starter vi selvfølgelig med det problemet som er i utgangspunktet, nemlig det klassiske transportproblemet. Og som det gjelder for alle transportproblem, så tegner vi opp en grafisk framstilling av problemet. Og problemet som følger, vi antar at vi har et sett med kunder. Fra 1 opp til K og store K. Så hvis vi indekserer med andre ord kundene med K. Det får vi også hinta i oppgaven ved at ved punkt 3 her så står det fra lagersted J til kunde K, så vi indekserer kunden med K. Det er alltid viktig. Så antar vi at vi har et sett med lager. Hvor vi indekserer lagrene med J. Og det klassiske transportproblemet fungerer slik at et hvert lager kan levere til enhver kunde. Og det betyr at vi kan tegne transportpiler til alle kundene. Og dette kan vi også gjøre for alle lagerstedene. Nå tegner ikke opp alle pilene, for da blir det bare virvar. Men dere ser poenget. Så dette er situasjonen. Hvis vi nå skal starte med å beskrive en matematisk modell for transportproblemet, hvor målet er å minimere transportkostnaden, så husker vi det at vi antar et sett med etterspørsler her. Okay. Og disse etterspørslene skal oppfylles. Vi antar også at hvert lager har en viss lagerkapasitet. Og RN. Sånn. I tillegg nå så har vi kostnader for hver rute. Vi har en kostnad per enhet transportert vare. Og det skrives JK, hvor J er fra lageret vi transporterer ifra, til K, som er kunden vi transporterer til. Burde være den, forresten. For der er J, og der er kunde K. I tillegg nå i oppgaven, så har vi litt mer data rundt selve en sånn transport. Nemlig, vi har en setup-kostnad ved den transporten. Altså en engangskost. Den skriver vi S, J, K, som er setup-kostnaden. I tillegg
så sier vi det at hvis det først påløper en transport, så må vi ha et minimumkvanta som vi transporterer. Ok? Kall det for MJK. Legg merke til at hvilke symbol dere bruker er helt opp til dere selv, så lenge det ikke er skrevet i oppgaven. Bare vær konsekvente og lag definisjon for det. Dette her er tegninga. Nå skal vi definere det. Så her er den grafiske framstillingen av problemet. Det er nyttig å ha, da holder man styr på problemstillingen og gjør ingen tolkningsfeil i forhold til oppgaven. Så starter vi sånn som vi alltid har gjort i forelesningen. Vi begynner med å definere hvilke data vi har i problemet. Og legg merke til at denne oppgaven her er ganske vid i den forstand at de sier bare lag en matematisk modell. Men på vår eksamen så kommer vi til å splitte opp den oppgaven her i den strukturen som vi gjør nå. Dermed så gjennomfører den samme strukturen som alltid. Man kunne i prinsippet hoppe over og definere dataene på nytt igjen, men dette er sunt. Så vi starter med D, som er etterspørsel per kunde, og da skriver vi K er da lik etterspørsel. Skal bruke blokkbokstaver, har jeg lært. Etterspørsel antall enheter for kunde K, hvor K løper ifra 1 til store K, hvor K er et stort heltall. Det er altså antall kunder vi har totalt sett. Ikke glem den der, folkens. Den hører med i modellen, selv om det er lett å glemme av den. Da har vi definert hva DK er for noe. Neste går vi til kostnaden. ZJK er da kostnad per enhet transportert fra, og nå er det viktig å holde tunga rett i munnen, lager J til kunde K, hvor J er lik 1 til hvor mange lager har vi? Jo, vi har store N lager. Og K er fra 1 til store K, kunder. Okay? Da har vi definert kostnaden. Samme med setup-kostnaden. Samme type indeksering, altså. Men nå er det ikke en enhetskostnad, nå er det en setup-kostnad, en fast kostnad per transport. Setup-kost for transport mellom lager J og kunde K. Fra J er lik 1 til N, og K er lik 1 til store K. Vi har flere data. Vi har kapasitetsgrensene.
Først har vi en kapasitetsskranke på lager. Og da må vi indeksere ved J, som er lagerindeksen. Lagerkapasitet. Ved lager jod. Jod er lik 1 til store N. Ok? Så det er da disse lagerkapasitetene her. Til slutt så har vi minimumskvanta. Sent. For hver transport som går fra et lager til en kunde i jod. Minimum kvanta fra lager J til kunde K. J er lik 1 til store N. K er lik 1 til store K. Så her ser vi, vi kjenner igjen de vanlige størrelsene i det klassiske transportproblemet. I tillegg så har vi en setup-kostnad og en minimumskvantum. Så her er de to som er utvidelsen, mens de tre her, ja, er de som er den som består i den vanlige klassiske transportproblemet. Da har vi definert data. Da går vi videre her og definerer variablene. Vi kjenner den klassiske variabelen, nemlig xjk, som sier antall enheter som transporteres. Så den kan vi definere her. Antall ja, vi kan ta og fjerne den der også, for nå vet vi at det er den eksamen oppgave 2 her. Vi skriver variabler her nå. XJK lik antall enheter transportert fra lager J til kunde K. J er lik 1 til store N, og lille K er lik 1 til store K. Ok? Så dette er jo den vanlige variabelen som vi bruker å definere. I tillegg her nå så har vi den situasjonen at det påløper en kostnad kun dersom vi bestiller. Og da er vi i den situasjonen at det er en enten eller kost, sant? Enten så bestiller vi, da får vi setup kostnad. Hvis vi ikke bestiller, så får vi ingen setup kostnad. Dette kjenner vi igjen som en enten eller variabel, altså en binær variabel. Og den er da definert sånn som det her. U, J, K er lik 1, som betyr at vi har transport mellom lager J og kunde K. Er transport
fra lager J til kunde K. Ok? Null betyr da det motsatte, som betyr det er ingen transport. Og fra da lager J til kunde K. Ok? Igjen fra J ligger 1 til store N, og K fra 1 til store K. Så denne variabelen kommer nettopp for å kunne være i stand til å beskrive den kosten her, som enten er der eller ikke. Den klarer vi ikke å beskrive simpelt hen ved hjelp av den enhetskostnaden her. Ikke sant? CJ-kostnaden her. Da ser vi at i forhold til det klassiske transportproblemet så har vi nå en utvidelse til binærvariabelen som vi kjenner også fra serieplanlegging og sekvensplanlegging. Det neste nå er å definere målfunksjonen. Målfunksjon. Så vi begynner jo å kjenne igjen denne strukturen her. Hensikten er å minimere transportkostnader. Og kosten, den kaller vi som regel C. Er lik. Men hvilke to typer kostnader er vi har her? Jo, vi har en enhetskostnad, og så har vi en setup-kostnad. Så la oss splitte opp kostnaden i de to kostnadene. Så først skriver vi da enhetskostnader pluss setup-kostnader. Og legg merke til nå at nå er vi i en situasjon det generelle problemet. Det betyr at vi er nødt til å bruke summenotasjon, fordi at vi har K antall kunder og store N antall lager. Så dette her da blir en, først blir dette her en sum over antall ruter her. Så vi må summere først over antall lager, store N, og så må vi summere over antall kunder. Og da vet vi at på en rute så påløper det enhetskostnader, nemlig CJK per enhet. Og antall enheter er XJK. Så vi multipliserer de to sammen. Dette blir da enhetskostnader, totale enhetskostnader. Pluss de totale setup-kostnadene, og da er det samme summeringer, altså per rute, men det er setup-kostnaden. K er lik 1 til store K. Og per rute så betaler vi en fast kostnad på SJK. Men så må vi huske, denne kosten skal kun aktiveres dersom vi har en transport. Altså dersom UJK er 1. Hvis UJK er 0, så skal den kosten der forsvinne også. Så vi må gange med binærvariabelen for å luke ut de setup-kostnadene som ikke skal være der. Og den er viktig. Ok, flere kostnader er det ikke problemet, så går vi over til siste del som er føringer.
Ok, så vi kjenner jo til det klassiske problemet. Da har vi etterspørselsføringene. Så vi har en etterspørsel for en kunde K skal være lik summen av alle inngående transporter inn til K. Og det er store N av dem, for vi har N lager. Noen av dem er null, men det, vi vet ikke hvilken nå, så vi må ta med alle i summen. Så vi summerer over alle lager, J er lik 1 til store N, og legg til hvert bidrag fra hvert lager. Og det er da X, J, K som transporteres. Så denne er akkurat samme som før. Etterspørsel. Skal oppfylles. Ok. Da er ny. Sånn. I tillegg så kjenner vi til at vi har en lagerkapasitet. Hvis ikke vi hadde hatt lagerkapasitet, så hadde vi bare kun valgt den billigste ruta. Så lagerkapasitet er en viktig føring for at det i det hele tatt skal være vits i å se på transportproblemet. Og da sier den at kapasiteten ved et lager J kan ikke overskrides. Det kan dog bruke mindre enn det som er tilgjengelig. Så vi må ha mindre enn eller lik her. Og da må vi summere alt som går ut fra et lager. Og det er K kilder ut av lageret her, nemlig K kunder. Så vi summerer over alle kundene. Og summerer det vi leverer for hver kunde. Noen av dem er null, men det vet vi ikke hvilke enda. Lagerkapasitet. Så kommer den nye føringen, nemlig en minimums føring. Ok? Så la oss skrive opp den sånn som den framgår rent logisk her. Jo, den sier det at den X, det kvantumet vi sender over må være større enn minimumskvantumet. Så la oss skrive opp det. Ok? Så X, J, K må være større enn minimumskvantum. Ok. Men er dette, skal det alltid være sånn? Det er spørsmålet. For nå vil jo den her, føringen her, den vil tvinge at X-ene får en verdi. Men er det tilfelle i det caset her? Nei. For vi har en setup-situasjon. Det betyr med andre ord at vi skal kunne tillate at vi aldri tar turen. Så vi må ta høyde for det faktum at ved en faktisk transport så skal denne ulikheten aktiveres. Hvordan gjør vi det? Husker vi hvordan vi gjorde det? Jo, vi ganger variabelen, og dette var den alternative måten som vi gikk gjennom. Vi ganger begge sider med u-variabelen.
Ok? Da ser vi det. At hvis U er 1 nå, betyr at vi har transport, og da skal føringen være der. Da får vi 1 ganger M som er M, og får vi XJ ganger 1 som er XJ, da får vi den korrekte føringen med systemet. Men dersom vi sier at det ikke skal være noen transport, altså UJK er 0, så blir det 0 på venstre sida og 0 på høyre sida, og ulikheten forsvinner. Så da er den ikke med, og det er korrekt, sant? For er det ingen transport, så har vi heller ikke en føring om minimumskvanta. Ok? Så dette trikset lærte vi om. Alternativt så kunne vi brukt såkalt stor M-notasjon. Men den går vi ikke gjennom her. Dog vil komme på løsningsforslaget, slik at man har begge alternativ. Er det nå da flere føringer i problemet? Nei. Vi har allerede oppfylt den logiske sammenhengen her med at dersom vi har en transport, så kan vi må ha med en føring til, og den sier følgende ting: hvis UJK er lik 0, hva må da x-verdien være? Så må XJK være lik 0. Er dere enige? Hvis vi ikke har noen transport, så har vi heller ingen antall transporterte enheter. Og dette er jo den typiske føringen vi har alltid hatt. Legg merke til at dette her er minimumsføringen, mens dette her er da den føringen som er logiske sammenhengen mellom UJK og XJK. Og hvordan beskriver vi den føringen her? Jo, her er det vi bruker stor M-notasjon til vanlig. Men vi kan også bruke det trikset med å gange variablene sammen. Men nå må vi passe på hvordan det fungerer her. Jo, når den er 0, så må den være 0. Så det får vi til ved å skrive følgende: 1 minus UJK gange XJK er lik 0. Ok? Logisk sammenheng. Så legg merke til følgende ting: hvis UJK er nå 0, da får vi at 1 minus 0, som blir 1 ganger XJK, det blir da bare XJK er lik 0. Så da får vi akkurat det vi har, nemlig at hvis UJK er 0, så må XJK være lik 0. Dersom UJK er lik 1 nå, så får vi 1 minus 1, som er 0 ganger XJK. Det blir alltid oppfylt, den ligningen her da. Det betyr med andre ord at XJK kan være hva som helst. Og det er jo det vi ønsker, sant?
Vi ønsker det faktum da at når vi først har sagt en transport, så kan vi også ha et visst antall enheter. Og det er avsluttet da svaret på oppgave 2.